Vår oppgave handlet om antisemittisme i norsk presse i årene 1938-1939. Og det vi la merke til var at det var en påfallende likegyldighet overfor antisemittismen. Forskjellen på antisemittisme og antijudaisme er ikke alltid like lett å se. Antijudaisme er et religiøst begrep, mens antisemittismen er mer vitenskapelig kritikk mot jødisk kultur og den jødiske rase. Det var veldig interessant å gå gjennom aviser fra mellomkrigsperioden, og det vi ble veldig oppmerksomme på var hvor mye makt avisene hadde da i forhold til i dag, der nyhetsstrømmen er så enorm. Hvordan vi kom frem til akkurat dette temaet, det var egentlig litt tilfeldig. Det var vel egentlig etter foredraget til Bjørn Vestlie på Elvebakken videregående skole, der vi fikk et veldig tydelig spørsmål, som var hvordan det var med antisemittisme blant norske medier, også rett før okkupasjonen. Våre tre mest sentrale funn var bruken av begrepet jødeproblem i avisene. Det andre var hvordan jødene ble fremstilt som en trussel mot verdensfreden. Og det tredje var kritikk av jødisk religion. Hvis du skal forske på historiske problemstillinger, så ville vi anbefalt å oppsøke slike foredrag som det vi så av Bjørn Vestlie, men også lese i bøker og se dokumentarer og høre på podcaster om historiske temaer som du synes er interessant. Et råd vi vil gi til de elevene som skal i gang nå med Holbergprisen, er å ikke sitte for mye fast med problemstillingen i begynnelsen, fordi den kommer etter hvert og man endrer på den hele tiden. Vi har lært at det kan være fordelaktig å jobbe sammen med en slik oppgave, selv om det kan være litt krevende også noen ganger. Selvfølgelig, man møter jo på litt problemer underveis, men bare man holder hodet kaldt og har en god dialog, så kommer man seg godt gjennom det.